Velkommen tilbake til kanalen. Mitt navn er Nikolai Fjærestad. Tusen takk for at du ser på videoen. Gjerne ta abonner og legg gjerne en like. Vi er tilbake for fullt kjør. Hatt en liten miniferie. Det har vært mye på privaten, i tillegg til mye jobb. Så tusen takk for tålmodigheten. Så du ser, så er ikke bilen så veldig low clearance lenger. Nå står den oppe på bok, for vi har et lite prosjekt på gang. Vi har fått lånt oss en nydelig, fantastisk garasje. Så slipper vi å stå ute i carporten i, ja, 3 grader. Hvis ikke du har fått det med deg her nå, stikk innom Instagramen min. Sjekk ut merchet. Vi hadde merchdrop for 2 veker siden. Masse er solgt. Der står informasjon, hvordan du bestiller, hva du kan bestille, og priser. Men, det er jo egentlig bare å hive seg. Planen i dag, det er å tinte lykte. Frem og bak, anbefaler til noen å gjøre det. Lysene skal være i den styrken som de skal, så du ser det du skal. Andre biler skal se lysene inne. Vi gjør dette kun på gøy for å teste, og så skal det av igjen om ikke så lenge. Så det er på eget ansvar. Men, jeg har savnet dere virkelig masse. Det er så gøy å lage video til dere, og det er så uvant å stå her med kamera igjen, men det er skikkelig deilig. Det føles godt. Så håper dere blir vant til å se det stygge trynet her, for da kommer det til å se mye fremover. I tillegg til det så sier jeg tusen takk for all støtten jeg har fått oppi nå. Hvis dere lurer på noe, så legger jeg igjen en kommentar i kommentarfeltet, hvorfor ting er som de er, og hvorfor vi står her. Men jeg håper på det beste. Jeg håper vi får lage noen gode videoer fremover. Jeg er klar. Jeg er giret på å lage mye rått content. Men akkurat nå, begynner vi på bilen. Nok snakk. Mer jobbing. Og så får vi noe på. Som det er alltid viktig å huske på. Du skal gjøre ting med bilen, du skal henge ting på, stickers, whatever. Vask, vask, vask. Få det skikkelig rent, få vekk alt fettet overfladisk støv. Eller så vil du sitte igjen med enten støvpartikler eller fett på innsiden. Tenk om vi bare prøver å vaske inn lykten nå, og så ser vi hvordan det går. Og så gir vi egentlig bare gass på ene siden. Da var det gjort. Da er det egentlig bare å finne fram det som vi trenger. Lyskasterfilm, aka sotfilm til lyktene. Den her, det er røykfarga, det er ikke helt mørk. Så det er, han er mørk, men det er ikke svart. Det er jo masse forskjellige måter å påføre på. Jeg liker best uten såpe og kun bruker varmepistol, og så jobber med den sånn som du skal. Andre er de liker å bruker såpe og spre ut og styre på. Jeg vet ikke, jeg prøver min metode, og så får dere prøve det, Kass. Så jeg trenger folie, så trenger vi en varmepistol, og så trenger vi noen snacks til å påføre med. Da har vi en kontur ting. Har vi kniv til å kappe med. Til å påføre med, få det jevnt ut. Og eventuelt hvis vi må bli litt hardere, så den brukes egentlig til folie på større overflater. En sånn her. Så jeg tenker at vi gjør klar de. Og så er det egentlig bare til å gjøre gass. Jeg er utrolig spent. Jeg har ikke gjort dette her så seriøst før, så jeg har tenkt å gjøre det nå. Jeg vil jo ha best mulig resultat. Men det er jo bare å prøve. Det er ikke noe annet å gjøre. Så jeg tenker at vi prøver å få det på her nå. Og så ser vi.
tar med første øyekast av lyktene ute i sollys. Potensielle er der. Men denne filmen her må av. Da var vi ferdig. Vi har brukt alt for lang tid, og vi har brukt to set på begge lyktene. Altså med... Sånn. Det vil si at vi har brukt to ruller per lykt. Og det siste resultatet da ble så som så. Jeg er absolutt ikke noen ekspert, hvis du trodde det. Jeg har aldri, eller jeg har gjort det før, men det er lenge siden. Men jeg har inntrykk av at Biltema sin folie, den er rett og slett for dårlig. Han er for stiv og ubehagelig å jobbe med. Men vi er klart nå å få det beste ut av det. Det ser jo det ser bra ut langt ifra, men det er langt ifra bra. Men jeg kommer til å kjøre med det et par dager nå, bare for å se om jeg liker det. Alternativet blir jo enten lakke de, og sote de pittelitt, men de må fortsatt være lovlige. Eller så blir det å hoppe det. Eller så blir det å få tak i noen skikkelig folie. Nå har jeg sendt melding til Designtrykk, som også står for merch. Om ikke han har noe lurt liggende her som jeg kunne brukt på lyktene. Og hvis ikke det går, så må man bare kjøpe nye tonelykter originalt. Men i hvert fall, det ble nok en ganske lang video med mye montasje. Masse montasje. Video. Redigeringen blir noe herlighet. For lenge siden jeg har snakket nå. Montere... Velkommen tilbake, Nikolaj. Redigeringen blir nok litt annerledes enn kan ha vært til nå. Og det er egentlig bare fordi at jeg redigerer alt selv nå. Står for all jobben selv. Ja, det blir one man show. For meg personlig, fra mitt hjerte til deko. Men gjerne legg igjen en kommentar hva deko har lyst til å se av fremover. Jeg har vært veldig inne på tanken med å starte en podcast på YouTube. Altså da at vi for eksempel sitter i sofaen. Preker om diverse ting, livet, bil. Nye ting på bilmarkedet, eller hva vi liker, ikke liker, diverse. Men gjerne legge gjerne en kommentar. Hva har du lyst til å se mer av? Kunne du tenkt deg en podcast? Da kan du ha på videoen i bakgrunnen, høre lyden, musikken. Ja, alt ettersom. I hvert fall utrolig kjekt å filme litt igjen. Utrolig kjekt å vite at så mange kan følge med og ser på og har interesse av det en er på med. Jeg går opp og nikker for fullt. Og en full jobb, alt for masse jobb. Nå begynner sesongen. Og vi skal, første omgang, så tenker jeg at vi prøver å produsere i hvert fall en video i VK til DK. Og så ser vi. Så tusen takk for nå. Kjempehyggelig at du så på. Håper du så gjennom hele. Legg igjen en kommentar hva du syns, og hva du ønsker å se mer av. Husk å abonner. Gjerne trykk på denne bjelleknappen, så du får med deg når jeg legger ut video. Peace out. And keep moving forward.